Tusen takk for den kjempefine sangen av Mali. Men nå kommer Iva med sangen Set Fire to the Rain. Gi en stor applaus! Wow, Iva. Det var dritbra. Men du var jo også med på landsfinalen I fjor. Ja, det var. Hvordan var det? Det var en opplevelse som jeg aldri kom til å glemme. Hvordan kom du deg til landsfinalen? Eller liksom, måtte du gjennom flere runder? Ja, jeg måtte jo, altså etter dette så måtte jeg til Arendal eller mandag. Mm-hmm. Og så etter det så var det jo rett til Trondheim da, men det var en veldig spesiell opplevelse som jeg synes flere folk burde gå gjennom. Så, veldig lykke på.
Hva gjorde dere der? Hva var aktivitetene? Og sånn som Sakka da sa, at det var aktiviteter. Ja, det var mange forskjellige aktiviteter. Og vi gjorde masse gøy hver dag, og det var aldri kjedelig der. Alle følte seg inkludert, alle var inkluderende. Og det var sånn at da man skulle på scenen, så var man ikke redd. Fordi alle fikk deg til å føle deg trygg. Og nesten at du gleder deg mer enn du var nervøs. Det er bra. Gi en stor applaus til IVA. Tusen takk.